tusen takk for invitasjonen. Jeg er også bedt om å snakke om høyreekstremisme og kristendom. Hva er koblingene? Og hva som er koblinger mellom høyreekstremisme og kristendom er jo blitt veldig viktig i lys av terrorhandlingen i Oslo sentrum og massakren på Utøya 22. juli i år. Det er et viktig spørsmål å arbeide videre med. Det var også viktig før den 22. juli. Nå har det blitt enda mer aktuelt. Terroristen vår var medlem av Den norske kirke og brukte en slags tilpasset forsvarerideologi basert på fragmenter av kristen tradisjon for å legitimere sine handlinger. På framsida av det dokumentet han publiserte på nettet, som nå er kjent som manifestet, er det et rødt kors, et korsfarekors, tempelridernes symbol. Få, om noen i det hele tatt, har tatt i ordet for å kalle Den norske kirke høyreekstrem på bakgrunn av det som skjedde. Personen som utførte handlingene var, er imidlertid i seg selv et slags bindeledd mellom Den norske kirke og terroren, siden han var medlem i Den norske kirke. Og dette skaper et behov for en ettertanke om hva slags religiøs kultur og praksis som kan være med på å bidra med elementer inn i en slik ideologisk konstruksjon som han viser, hvor ubehagelig det enn er. Akkurat nå så tenker nok mange av oss på høyreekstreme kristne. Er det alt for høyt, eller? For at det... Nei? Så det roper? Nei? Akkurat nå tenker nok mange av oss at høyreekstreme kristne er forvillede, men farlige, potensielt farlige unge menn med voldsfantasier som sitter foran PC-ene sine og skriver hatefulle meldinger på suspekte nettsteder. Dette bildet er formet av vårt inntrykk av mannen som stod bak terroren 22. juli i år. Men koblingen mellom det vi kaller høyreekstremisme og kristendom har et mye bredere historisk og ideologisk omfang. Ekstremisme vil jeg kort beskrive som en ideologi der vold og tvang er sentrale elementer. Ekstremistisk politikk er ikke interessert i demokratiske spilleregler, og setter egne planer om å tvinge eller drepe dem som er konstruert som fiender, setter disse planene over fellesmenneskelige verdier, slik det er uttrykt for eksempel i menneskerettighetene. Og høyreekstrem kristen ideologi er gjerne preget av bestemte fiendebilder, antisemitisme har vært et sentralt element, hat mot muslimer eller en annen rasistisk ideologi, hat mot feminisme som prosjekt, og hat mot likestilling mellom menn og kvinner. Og en sterk motstand mot alt som kan på en eller annen måte kategoriseres som marxisme eller sosialisme. I tillegg har man konkrete mål, som regel, som kontroll over landområder, enten nasjonalt eller internasjonalt. Og den kristne tradisjonen, inkludert Bibelen, kan lett levere tekster og argumenter som legitimerer de nevnte fiendebildene og legitimerer målet om kontroll og etnisk rensing. Hvis vi tenker på forestillingene om en stammegud i Det gamle testamentet og beskrivelsen enkelte steder i Det gamle testamentet av hellig krigføring, apokalypseforestillingene i Johannes' åpenbaring og alle tekstene i Det gamle og Det nye testamentet som handler om underordning av kvinner. Når disse tekstene blir lest biblisistisk og uten dypere forståelse av det kristne budskap, kan dermed deler av den kristne tradisjonen passe som hånd i hanske for høyreekstremes mål. Den kristne tradisjonen kommer til nytte for å gi legitimitet til egen posisjon og makt, og for å figurere en fiende eller fiender. At noe kategoriseres som ekstremt kan uttrykke at det er et marginalt fenomen som gjelder få mennesker og små grupper. Men det kan også henspille på at innholdet er ekstremt.
i en ideologi eller verdensanskuelse, og dermed like gjerne være helt eller delvis en del av allment akseptert tankegods. Og i Aftenposten tirsdag denne uka skriver Øyvind Strømmen i en kronikk om hvordan høyreekstremt tankegods, slik det framstår i det han kaller den tredje bølgen, kan få relativt bred oppslutning i et demokrati. I dette foredraget så vil jeg ta utgangspunkt i en innholdsmessig kategorisering av høyreekstremisme. Men det er viktig å være oppmerksom på at høyreekstremisme er en flytende kategori som forandrer seg og tilpasser seg. For eksempel gjennom dreiningen i mange høyreekstreme miljøer i Europa fra å være primært antisemittiske til å være primært antimuslimske. Men ett hovedtrekk har de felles. Det er å være villig til å bruke vold og tvang for å oppnå sine politiske mål, som eventuelt er uttrykt gjennom religiøse termer. Ja. I dagligtallet så dekker jo høyreekstremisme ofte feltet fra nazisme og nynazisme til høyreekstreme grupper som bygger på rasistiske ideologier. Men jeg vil også inkludere andre totalitære politiske ideologier med sterke islett av nasjonalisme i det høyreekstreme paradigmet, som for eksempel en del tidligere diktaturer i Latinamerika. Kristendom er også en stor og flytende kategori, både når det gjelder religiøs praksis og religiøse dogmer og kirkedannelser. Kristne i verden kan være biblisister, altså det at de ønsker å ta Bibelens ord bokstavlig, eller de kan være kritiske til Bibelens innhold og Bibelens autoritet. De kan være for eller mot kvinnelige prester og homofilt samliv, for eller mot et flerreligiøst samfunn. Og kristne i Norge fordeler seg jo på den hele den politiske skalaen, fra Rødt til FRP, eller skal vi si til Kristent Samlingsparti. Jeg skal gå litt nærmere inn i det å beskrive koblinger mellom høyreekstremisme og kristendom gjennom to forskjellige perspektiver. Et historisk perspektiv, med vekt på relativt sett nær historie, der jeg vil trekke fram noen eksempler på en slik kobling, og et ideologisk perspektiv, der jeg spør hva høyreekstremisme og kristendom kan etablere av felles interesser i å skape en felles ideologi for vold og tvang. Et trekk ved høyreekstremisme som knytter til seg deler av kristendommen, eller deler av en kristen tradisjon, er at kristendommen kommer til nytte, som jeg sa, for å gi legitimitet til egen posisjon og makt, og til å figurere en fiende eller fiender. Nazistene under den andre verdenskrig var inspirert av kristen antisemitisme, og de koblet inn en nasjonalistisk, autoritær og hierarkisk tolkning av den kristne tradisjonen, som en legitimering av førerdyrkelse, og til sist holocaust. Apartheidstyret i Sør-Afrika er kanskje mindre brukt som et eksempel på en variant av høyreekstrem kristendom, med et åpent, rasistisk menneskesyn. Mange er ikke klar over hvor sentral kristen teologi var i utforming av apartheid-ideologien. Men man tolket Bibelen aktivt, og særlig enkelte for oss lite kjente vers i Det gamle testamentet, for å finne et bibelsbelegg for at Guds vilje med menneskeheten var at man skulle leve adskilt etter rase eller etnisk tilhørighet, og at hvite skulle herske over svarte. Bruker da disse begrepene i hermetegn. Man kan si at kristen teologi var langt mer sentral i apartheid-ideologien enn den var for eksempel i nazismen under den andre verdenskrig. Apartheid-politikken ble stadig mer voldelig og brutal inntil den kollapset som styresett
og man innførte et reelt demokrati i Sør-Afrika på begynnelsen av 1990-tallet. Sentralt i apartheid-ideologien stod troen på at ordninger skapt av Gud, som vi kan kalle kristne og høyreekstreme. Et svært konservativt syn på familie og på kvinner. Troen på at de hvite boerne var et folk utvalgt av Gud, som var pålagt å styre over andre folk, som han mente ikke kunne styre seg selv. Bibelen ble brukt til å skape et hierarki over menneskeheten, mannen over kvinnen og hvit over svart. I Latinamerika har vi hatt flere eksempler på koblinger mellom høyreekstremisme og kristendom gjennom brutale diktaturer. Et eksempel er El Salvador på 1980-tallet, der denne kristne høyreekstremismen med støtte fra det offisielle USA tolket seg selv som et bolverk mot kommunismen. Dette var jo under den kalde krigen. Den kristne høyreekstremismen i El Salvador splittet etter hvert med romersk-katolske kirken i landet, der enkelte prester begynte å protestere mot myndighetenes behandling av menneskerettighetsaktivister, bønder og fagforeningsfolk. Dette fikk svært alvorlige følger. Erkebiskop i den salvadoranske kirken, Oscar Romero, ble skutt foran alteret mens han forrettet nattverden i mars 1980. Det høyreekstreme regimet sto bak, og grunnen til henrettelsen var at erkebiskop Romero etter hvert hadde begynt å protestere mot fattigdommen og mot menneskerettighetsbruddene i landet. Og dermed ble han automatisk regnet som marxist i regimets øyne. Men denne situasjonen viser tydelig at kristne stod mot kristne. Høyreekstreme kristne ble utfordret av andre diskurser innenfor den kristne tradisjonen, som snakket om menneskerettigheter med grunnlag i Bibelen, og om de fattiges rettigheter, mens de henviste til Jesus og Jesu liv. Og det samme gjaldt jo også i Tyskland under nazismen, og i Sør-Afrika under apartheid. I Tyskland fikk vi en motdiskurs ved Dietrich Bonhoeffer og andre, som satte Kristus og kristologien i sentrum, foran allmakten og ideen om Gud som en germansk stammegud. I Sør-Afrika fikk vi kirkelig anti-apartheid-motstandere, som Desmond Tutu, Beyers-Naudé og mange andre. I Europa i dag så ser vi antydninger til en lignende diskursiv kamp om hva som skal være kristendommens verdier, hvis vi trekker høyreekstreme kristne miljøer inn i synsfeltet. Skal Europa med vold og tvang sette begrensninger for mennesker som har en annen hudfarge enn den hvite, eller en annen tro enn kristne, særlig muslimer? Er dette en plikt for europeiske kristne? Eller er det kristne verdier å sette fokus på likeverd og menneskeverd for alle, uansett kjønn, religiøs tilhørighet eller kulturell bakgrunn? Denne diskursive konflikten kommer til uttrykk på mange forskjellige måter og mange steder i dagens Europa. Og et ferskt eksempel fra Norge er et nettoppslag fra organisasjonen Stopp islamiseringen av Norge, SIAN, som nå i et oppslag på nettet går kraftig i rette med dekanene på Teologisk fakultet og Menighetsfakultetet, som i Morgenbladet denne uka uttrykker at de ikke utelukker at de kan ansette muslimer på sine fakulteter. Trygve Willer, dekan på TF, sier at islamkunnskap er nødvendig for å kunne fortolke kristendommen i kontekst. Sians overskrift over sin artikkel mot dette er «Den norske kirke forfaller på rot», og i artiklen står det blant annet, og jeg siterer: «Det er ufattelig», sier de kristne vi har snakket med.
at teologer her i landet vil gå i dialog med religiøse fundamentalister. De trekker inn i det norske universitetsmiljøet den onde, politiske, skråstrek-religiøse lære islam står for. Et nytt sitat. Et kristent grasrotopprør mot islam er i siget, etter at ledelsen ved de to teologiske fakulteter vil trekke til seg muslimske universitetslærere for på sikt å utdanne imamer, som vi så for utbredelse av islam også i kristne miljøer, har mange fått nok. Kristne som Sians nettavis har vært i kontakt med, peker på at mens det for 100 år siden var et grasrotoppgjør med liberale teologer, kan det nå komme et opprør mot universitetet som legger til rette for islamisering av det kristne menighetslivet. Kristent Samlingsparti er en av de profilerte gruppene som tar avstand fra islam, mens for eksempel Den norske kirke åpner sine dører for sharia og profeten. Dette står altså på Sians nettsider. Jeg ser at noen allerede er i gang med å sjekke det. Høyreekstrem kristendom i Europa og Norge har mange ulike fasetter. Man kan neppe snakke om dem som et fenomen i det enkelte land, uten å være klar over at det er en transnasjonal diskurs vi snakker om. Da man utveksler synspunkter og meninger på internett, og også noen ganger møtes i virkeligheten utenfor nettet. Man har forgreininger til det nye kristne høyre i USA, og for meg så ser det ut som om forskjellige deler av denne bevegelsen bruker elementer i den kristne tradisjonen på litt ulike måter. Noen snakker om en korstogsideologi, noen framhever hudfarge og kristen tro. Enkelte er sterkt nasjonalistiske, alle er opptatt av familien og kvinners plass i hjemmet. Som man mener da at familie går til grunne på grunn av feminisme og likestilling mellom menn og kvinner. Det ser også ut til at Europa som én størrelse får en stadig større betydning for disse miljøene, snarere enn den enkelte stat. Og antropologen Matti Bonsu fra USA skriver i boka si Anti-Antisemitism and Islamophobia fra 2007 at antisemitisme som ideologi historisk sett har som målsetting å skape etnisk rene nasjonalstater, mens islamofobien handler mer om å etablere islam som en trussel mot et overnasjonalt, samlet og sterkt Europa. Nå skal jeg gå over til ideologien og peke på noen ideologiske forbindelser eller for gjensidig avhengighet mellom deler av høyreekstremismen og deler av kristen tradisjon. Jeg har nevnt at bibeltolkning og bibelbruk står sentralt i en del kristen høyreekstremisme. Forskeren Mark Jürgensmeier fra USA lanserte sin bok Terror in the Mind of God, som kom ut en uke etter 11. september 2001, og ble da en bestseller som han aldri hadde drømt om å skrive, og har litt brande følelser for. I denne boka lanserer han en teori om at mange religiøse ekstremister, inkludert kristne, men også andre, har en forestilling om at de er deltakere, krigere, i en kosmisk krig. En kosmisk krig er en voldelig konflikt der eksistensen av fienden, selve eksistensen, er en trussel mot egen eksistens. Og konflikten kan bare løses ved at fienden forsvinner, i realiteten blir tvunget bort fra et bestemt område, eller drept. Man kan ikke gå inn i forhandlinger om fred, eller noen form for forhandling med fienden, for det betyr tap av egen identitet, og det betyr at man har mislyktes med det man oppfatter som et guddommelig prosjekt. Og religion, for eksempel kristendom, er avgjørende
for å kunne tilføre forståelsen av en sånn konflikt et nødvendig transcendent perspektiv. Konflikten for disse gjelder ikke bare her og nå, det gjelder for evigheten, og det gjelder ikke bare meg og mine, men det gjelder å gjennomføre det man mener er Guds vilje. Og deler av høyreekstrem kristendom tolker avgjort seg selv som deltakere i en slik kosmisk krig, som agenter på Guds vegne. Stormuftien av Sarajevo sa på et møte om ekstremisme på teologisk fakultet i forrige uke at det han virkelig synes er utfordrende, er hvordan man skal møte mennesker som begår ekstremt voldelige handlinger og terror, og siden er overbevist om at det de gjorde var godt og riktig. Hvordan skal vi forstå og møte dette, spurte han. Og med massakren i Srebrenica i juli 1995, som et sentralt referansepunkt, sier han at det skaper store problemer i et samfunn, når fortellingen til enkelte grupper er at dette var en god og nødvendig handling. Og stormuftien hadde også lagt merke til Anders Behring Breiviks uttalelser om at det han gjorde 22. juli var nødvendig. Jeg har lyst til å fortelle en historie som illustrerer denne forestillingen om en kosmisk krig. For 4 år siden var jeg på studieopphold i California. Og en del av programmet var å besøke en høyreorientert, karismatisk kristen TV-stasjon, som sikkert passer inn i dette paradigmet om den nye kristne høyre i USA. Dette er en TV-stasjon som sender ut sitt budskap over hele verden. På et tidspunkt i dette studiebesøket, så lette jeg etter et toalett og rotet meg bort. Så kom jeg plutselig inn i et stuelignende rom, der det var en middelaldrende mann som satt alene og så på TV. Og han så på bilder på TV fra krigshandlinger i Irak. Og plutselig så utbrøt mannen mens han fremdeles så på TV. «Do you think they will bomb us one of these days?» Så ble jeg litt så forvirret og sa «Nei, jeg tror ikke det. Hvorfor skulle de bombe oss, eller hvem skal bombe, liksom?» Så sa han bare, mens han fortsatt så på TV, «We are at war. We are at war with these Muslim guys. Don't you know we're in the middle of a war?» Og dette var da en solfylt, idyllisk dag i California, i et stort, imponerende hus med bekvemme lenestoler og rikelig med mat og drikke, uten en krigshandling i sikte noe sted. Og der er det altså mulig å oppfatte det sånn om man er midt i en krig og venter et dødelig angrep når som helst. Jeg aner ikke om man kan kategorisere denne mannen som en kristen høyreekstremist. Jeg aner ikke noe om hans bakgrunn. Men da jeg sa til ham at jeg ikke var med i noen krig, og at jeg ikke trodde det var krig, så ble han så forbløffet at han så bort fra fjernsynsapparatet og på meg. Jürgen Smeier, som jeg refererte i stad, skriver at en kosmisk krig ikke kan løses på en fredelig måte. Han sier at den eneste måten man kan få en kosmisk krig eller konflikt til å bli til en løsning uten massevold, er å omdefinere konflikten fra å være kosmisk, transcendent, til å være en interessekonflikt eller en identitetskamp tolket i menneskelige kategorier. For slike konflikter kan analyseres og løses. Og dette betyr altså at dersom man fjerner for eksempel en kristen overbygning over høyreekstremisme, og ikke erstatter den med en annen transcenderende ideologi, så kan elementene i ekstremismen analyseres, og interessekonflikten adresseres. Så det å fravriste til høyreekstreme en definisjonsmakt over kristendommen, er derfor et prosjekt av stor interesse og viktighet for alle oss, som mener at kristendommen handler om noe annet og noe motsatt
eller å definere for eksempel muslimer som fiender. Vi som mener at kvinner er likeverdige med menn, og at alle mennesker er nettopp mennesker. Takk. Anders Behring Breivik er en høyreekstremist. Han hater islam, kanskje hater han muslimer. Han er det noen kaller en kontra-jihadist. Han er en konspirasjonsteoretiker. Han er, som vi vet, terrorist og massemorder. Alt dette er, antar jeg, rimelig opplagt, og jeg har ikke tenkt å bruke så mye mer tid på å si noe om det. Jeg skal si noe om noe mer jeg mener man finner hos Breivik, og som er ikke så tydelig belyst, synes jeg, i offentligheten, som det kanskje skulle være. Nemlig at hans 1500 siders manifest er et stjerneeksempel på det jeg vil kalle en totalitær mentalitet. Det har å gjøre med ikke bare hva han er mot, og hvem han er mot, og hva slags metoder han vil bruke. Men først og fremst med hva han er for. Hva slags samfunn han vil ha, og hvordan han mener man må handle for å komme dit. Jeg skal si noe mer om dette, og jeg skal i en grad tiden tillater det også si noe mer om Breiviks ideologiske forestillinger sammenholdt med enkelte andre former for totalitær tenkemåte. Og som titlen jeg har fått på dette foredraget kanskje antyder, skal jeg i så fall eksemplifisere med den politiske ideologien islamisme. Først noen allmenne betraktninger om det jeg vil kalle totalitær mentalitet. Det dreier seg om noen som mener å ha funnet den ene store sannheten om politikk og samfunn og historie og menneskeliv og alle sammenhengene mellom alt dette. I denne ene store sannheten ligger det mest umiddelbart en observasjon, idé hos bærere av en slik totalitær tenkemåte, at det nåværende samfunn er på full fart mot undergang. Det er det vi kan kalle apokalyptiske visjoner for å holde oss i en religiøs sfære i stort monn. Vi, verden, samfunnet, i hvert fall det man primært relaterer seg til, går mot katastrofe. Det kan ikke reddes gjennom alminnelig liberal, demokratisk, politisk aktivitet og reformvirksomhet. I den totalitære tenkemåten inngår det sentralt element at en revolusjon, et rent brudd, er nødvendig. Og videre inngår ikke minst en forestilling om at man ikke primært er interessert i å redde det som er, eller det som har vært. Alle totalitære tenker og bevegelser vil skape noe nytt. De vil ikke nøye seg med den eksisterende, ufullkomne verden,
og det samfunnet de kjenner til og har opplevd eller mener og har vært før dem, de vil skape noe nytt. Så det kalt et fullkomment samfunn. Samfunn som man kaller et idealsamfunn, som er rent og uten de mange trusler, problemer og mekanismer som førte det på verden samfunnet. Men ikke bare det. I den totalitære tenkemåten ligger en forestilling om at denne unike innsikten, at man er på vei mot undergangen, men at redningen finnes der i form av noe stort og nytt og perfekt, den innsikten legitimerer absolutt alle midler, om nødvendig vold og terror i masseomfang. Det ligger også at all motstand, all kritikk, opposisjon, alle avvikende oppfatninger er å betrakte i prinsippet som fiender, som må bekjempes og kontrolleres med alle midler om det. Her er det snakk om store visjoner. Her er det snakk om, som det heter et sted, å redde vår verden. Skape noe som er så storstilt. Og her er spennet mellom den truende undergangen og det store nye målet så gigantisk at alt må være lov for å komme dit. Menneskeliv, for eksempel, har ingen betydning i sånne store visjoner. Ett, eller 77, eller 1000, eller million mennesker. Det er... ikke noe som veier i det hele tatt. Denne tenkemåten, den finner man som antydet i Breiviks store manifest. Ikke så mye i første 800-900 av de 1500 sidene, som i meget stor grad er kompilert fra andre forfattere, ikke minst den kjente etter hvert norske blogger, pseudonyme Fjordmann. Men man finner det mer og mer fra cirka midten og utover. Der finner man både store forestillingen om som det har vært lagt opp til, om apokalypsen, som truer om undergangen. Men man finner moralske betraktninger om at her er det enten eller, og da må alle moralske betraktninger settes til side. Da må man gjøre det som man selv har uttrykt det etterpå, som er nødvendig. Man finner også eksplisitte formuleringer om at målet er det perfekte. Pursuit for perfection er en nøkkelformulering i Breiviks betraktning. Det sammenholdt med den truende undergangen er det som legitimerer hans terrorhandling og hans massemord. På et mer konkret innholdsmessig plan så synes jeg også det er interessant å se hva slags nytt samfunn man tenker seg. Ja, som vi vet, og som dere har vært her i motsetning til meg, kanskje i går eller foregårs, ikke har hørt mye om, så gjør han flittig bruk av historien, eller det man kanskje heller kan kalle en kulturell konstruksjon, og mer flåsete kanskje en fantasy-variant av europeisk og vestasiatisk historie, med ideer om den store 1500 år gamle kampen mellom kristne Europa og islam, og
korsfarer, avantgarden og andre selskaper og krigere som har forfektet det kristne Europas sentrale verdier fra høymiddelalderen og frem til vår dag. Med han selv som i rollen som moderne arvtaker av denne kristne europeiske avantgarden. Så denne bruken av historie og mer allmenn denne forestillingen om at man kan finne helt sentrale, umistelige verdier i det man tolker som, velger ut og konstruerer som ens historie. Ja, det må ikke forlede noen til å tro at dette er en som bare ser bakover og vil tilbake til en tenkt ideell fortid. Det være seg middelalderen, korstogstiden, eller for eksempel i tiden rundt 1950, som han også antyder var siste gang det var en virkelig verdi i europeiske vestlige samfunn. Han, som så mange andre i samme gate, bruker historien på denne måten til å konstruere noe nytt. I hans tilfelle et nytt idealsamfunn. Mer konkret, et nytt Europa. Han er, som sikkert også mange har påpekt før meg, overhodet ikke nasjonalist i noen rimelig forstand. Svært lite opptatt av Norge, norske, nasjonale verdier og sånn. Hans referanseramme er Europa, den europeiske kultur, som han oppfatter som den ene store avanserte menneskelige sivilisasjon. Og han vil i tråd med dette ha et mer eller mindre samlet Europa ut og ledet åpenbart av Vesten. Han vil ha forbundsstat, et super-EU, i sitt nye Europa. Det skal være et Europa renset for alt han oppfatter som fiendtlige holdninger og strømninger. Alt som har i den virkelige verden bekjempet, motvirket det han holder frem som de sentrale verdiene i den europeiske kultur, og alt som kan true den i fremtiden. Så han vil i all korthet ha et Europa renset for innflytelse fra fascisme i snever og i vid forstand. Ordentlig marxisme, og det han i vid forstand kaller kulturmarxisme. Islam, det er de to opplagte poengene selvfølgelig. Feminisme, mot moderne vestlig feminisme. Og i tilknytning til det også et samfunn renset for det han oppfatter som løsaktighet, løs moral, utagerende, pesting og fornelse. Han vil som antydet bruke alle nødvendige midler for å oppnå et slikt fremtidig Europa. Muslimer i Europa skal deporteres. Konkrete forestillinger om beslaglegge strategiske havner i Nord-Afrika og Midtøsten, og hvordan skal sende dem av gårde med båter, og vil de ikke, så skal de likvideres. Marxister skal uten videre likvideres. Kuriøst poeng i denne forsamlingen. Noen i denne forsamlingen kanskje er ekstreme liberalister. De er ikke så ille som kulturmarxister. Så de skal i utgangspunktet få lov å leve, og i noen grad også leve i tråd med sine ideer og verdier. Men de skal plasseres i avgrensede zoner i enkelte europeiske storbyer. Der det skal bygges både fysiske og mentale murer. De skal få lov å bo i spesielle ghettoer i det nye Europa. Det skal passes nøye på at det ikke er noen form for innflytelse som går
fra den liberalistiske løssluppenheten i gettoene utover i samfunnet for øvrig. Breivik vil, som vi sikkert har hørt senest nå, han har vært Helene var inne på, i kirken er en sentral plass i dette miljøet Europa. Ikke noen faktisk eksisterende kirker, og heller ikke noen historiske kirkeinstitusjoner. Han vil også på det området skape noe nytt. Han fusjonerer polske, og han vil akseptere av den protestantiske kirken og opprette en ny felles kristen, svært hierarkisk og tradisjonalistisk religiøs institusjon som skal bidra til å ha en form for overordnet moralsk verdimessig status i Europa. Men i tillegg til den så er det andre institusjoner som konkret skal passe på at det ikke sniker seg inn ugress i form av feilaktige verdier og holdninger i Breiviks nye samfunn. Den sentrale institusjonen vil være den postrevolusjonære utgaven av den avantgarden som skal føre an i selve det revolusjonære opprøret. Det han ser for seg som den langvarige borgerkrigen i Europa, nemlig denne hierarkiske, strengt hemmelige, moderne tempelherreordenen, der han åpenbart er medlem under et eller annet av 11, eller var det 9 stykker, første i hvert fall. Grunnladen. Denne eliteorganisasjonen skal spille en overgripende avgjørende politisk rolle også etter revolusjonen, etter maktovertagelsen og etter at det nye samfunnet er opprettet. Det er litt uklart, det er ikke alt som er like klart i hans manifest, det gikk litt fort kanskje på slutten, men det er mulig at den skal være mer eller mindre identisk med, den skal i hvert fall være nært sammenfiltret i en overordnet politisk institusjon som skal garantere for at de overordnede prinsippene og verdiene i samfunnet blir forsvart, og at det ikke sniker seg inn innflytelse utenfra eller innenfra som utfordrer eller motvirker disse verdiene. Han vil ikke ha noen ettpartistat. Han vil innenfor disse meget strenge rammer åpne for begrenset politisk demokrati. Uten det, uten det, uten det, og hele tiden skal det være denne overordnede institusjonen som passer på dette begrensede demokratiet og griper inn der det er nødvendig. Han gir denne overordnede institusjonen han vil ha i sitt nye Europa betegnelsen konservativt vokserråd. Dette er nødvendig. Kunne vært gutteromsfantasier. Det må tas litt mer alvorlig enn det tatt i betraktning av personen som forfektet disse ideene faktisk var i stand til å gjøre. Og det er interessant å se disse ideene, hvor uferdige, lite intellektuelt konsistent, tilfredsstillende, eller hva man vil de enn måtte være, og se dem i sammenheng med et større ideologisk terreng, som man godt kan kalle høyre ekstremt. Men jeg synes også man kan gå utover det. I parentesmerket skal man kategorisere Breiviks politiske ideologi, da er det ikke så helt enkelt. Og det beste jeg har kommet opp med foreløpig er å se så sterke likhetstrekk
med enkelte strømninger i den europeiske neofascismen i 60-70-80-året, at jeg kanskje kan kalle han en slags neofascist. Det kan eventuelt komme tilbake til. Garantest slutt. Det var ikke det jeg egentlig skulle si. Det jeg egentlig skulle si var veldig så interessant å sammenholde disse overordnede ideene hos Breivik med helt annen politisk ideologi som han selv oppfatter som en av sine hovedfiender, nemlig islamisme. Siste 5 minuttene, eller hvor mye det er igjen, skal jeg si. Jeg vil oppfatte islamisme som en politisk ideologi, og ikke som en religion, og jeg vil tviholde på et begrepsmessig skille mellom den politiske ideologien islamisme og religionen islam. Jeg vil videre mene at islamismen som politisk ideologi, forestillinger om organisering av samfunn, om politisk styring i snevrere forstand, om regulering av medmenneskelige forhold på alle plan og nivåer, og dens ultimate mål om et verdensomspennende globalt samfunn, styrt og kontrollert i overensstemmelse med dens grunnleggende ideer. Dette gjør en konsekvent og, om man vil, radikal islamisme til en totalitær politisk ideologi. Det er mange strømninger i islamisme, mer eller mindre konsekvent, mer eller mindre radikale, forskjellige lag, synet på bruk av virkemidler og i mulig vilje til tilpasning til andre politiske ideer, og så videre, og så videre. Men i konsekvent radikal form så er det en totalitær, og det finnes mer enn nok av islamistiske teoretikere, ideologer som har forfektet en slik konsekvent radikal form for politisk ideologi. En av dem er den som fikk lede og oppleve det store politiske gjennombruddet for islamismen i verden i det 20. århundre, nemlig den iranske ayatollah Khomeini, som ledde en 10 års tid før revolusjonen i Iran i slutten av 1970-årene utførlig skrev om sine politiske ideer og forholdet mellom religionen islam, store legitimitet, og de politiske ideene han utviklet. Ser man på disse ideene som Khomeini faktisk forfektet 70 og etter, under og etter revolusjonen i Iran 79, og ser man på det regime som ble bygget opp og som fortsatt finnes i Iran, så er det min foreløpige, men sterke overbevisning at det er det regime som gjennom verdenshistorien, så langt jeg kjenner til, i hvert fall kommer nærmest opp til Anders Behring Breiviks idealsamfunn. Riktig nok er det et islamsk samfunn, men hvis jeg abstraherer bort det og ser på resten, gjelder både ideologisk, moralsk forstand, synspunkter på innflytelse og nødvendigheten av å fjerne innflytelse fra konkurrerende, rivaliserende ideeretninger som marxisme, feminisme for eksempel, synspunkter på moral og menneskelig atferd på det området, men også i snevrere politisk institusjonell forstand. For å si det sånn, jeg, og alle vet jo hvordan det, innenfor meget strengt opptrukne grenser politiske demokratiet, om man vil, anførselstegn, fungerer og ikke fungerer i
i dagens Iran. Men jeg må jo si, jeg trodde nesten mine, ikke mine egne øyne da jeg så at Anders Behring Breivik ville kalle sitt sentrale overordnede politiske organ det som skulle overvåke, passe på at partier, parlamenter i snever forstand, men hele samfunnet i videre forstand faktisk følger de overordnede verdiene som så strengt er trukket opp. Da Breivik gifte vokterrådet. Så skulle virkelig tro han hadde lest Homeidis politiske ideer fra 1970. Takk.